Dette er Kurt. Han er truckfører. Kurt har vært truckfører i mange år, nesten helt siden han var liten. Han har en fin, gul truck som han er fryktelig stolt av, og som han vasker hver eneste søndag. Noen ganger vasker han den i tillegg midt i uken, for eksempel på onsdag eller torsdag, men da sier Kurts kone at han overdriver, og at hun ikke kjenner noen andre i hele verden som er så gal etter trucken sin som Kurt er. Kurts truck er den guleste i hele byen, og det er mange som er misunnelige på ham, fordi han har en så fin truck. I tillegg til trucken har Kurt bart, og en kone som han er veldig glad i. Hun er arkitekt, og heter Annelise. Kurt og Annelise har tre barn. Den tykke Helena er eldst. Hun er 11 år, og temmelig tykk. Først var hun kjempetynn og het den tynne Helena, men så spiste hun så mye fisk at hun ble tykk, og nå heter hun den tykke Helena. Så er det lille Kurt. Han er 9 år, og så utrolig glad i brus, at de ofte blir nødt til å kalle ham for Brusekurt. Brusekurt kan helt uten problemer drikke 15 liter brus på en time. Han har dessuten en egen brusmaskin, og når han ikke er på skolen, sitter han nesten bestandig i en stol og drikker brus på rommet sitt. Og så tisser han veldig mye. Det er ingen andre i familien som tisser like mye som Brusekurt. Antagelig er det ingen andre i hele landet som tisser like mye som Brusekurt. Men det er vanskelig å si, for sikkert. For det kan jo raskt hende at det finnes gutter eller jenter som drikker store mengder brus uten å si noe om det.